Nå har jeg vaska gulvet, og jeg har børi ved. Nei, jeg har ikke børi noe ved, for da får jeg fått den så vondt i baktavla. Men gulvet, ja det har jeg vaska. Jeg har vaska og skrubba både fjøs og meg sjøl, må vite. Ja, for det har jo seg sånn at når jula skrever frempå, da er det masse som må gjærast. Og alt dette må han gjøre, mens fjøsnisser sitter oppåt den lovdøra, med glugger som store som hjembrent glass. Å ja, og gjør han ikke god nok jobb, ja da kjem den lange julefingeren til fjøsnissen frem, for at det viser hva han syntes om slurvet. Nå har det seg jo avtalt en sånn, at jeg tenkte at når du nå sitter, tredje juledag, breddfull av både ribbe, medister, og ikke minst kanskje litt av kransekakekrynglene to. Ja, da tenkte jeg at du kanskje kunne trenge litt julepoesi, for at den komme seg i mål til selve nyttårsheftet. Jeg ville tro at du er ganske sliten nå, særlig du, mor, som har stått på kjøkken og peska riskrem og svettet opp den komfyren. Å ja, da kan jeg være smøret i din julegraut et par minutter nå. Så sett noe gamperæva nedpå litt nå. Ta en litt av pust i bakken, du flotte julehelt. Ei husmor fra bygd, forsta eller sjølvaste storbyen, forvandlest magisk til et rivjern av ei julemor i desember. Hun stod på fra morgen til kveld fra første dag av julemor. Adventstida er ikke det samme for ei mor som for gjøkungene eller julebukken av en far som sitter i godstol med beina på bordet. Nei, ja, mor, hun teller ned uke for hvert atoten lys som blir tent. For da nærmer det seg slutten på desember. For ja, mor, hun begynte å bli sliten allerede slutten av august, hun. Men når første siste lys er tent, og julaften endelig er her, ja, da kommer det ja, mor har fortrengt hele desember. Nå skal de ha middag på bordet, ja, for hele slekta kommer på besøk, både de man liker og ikke liker. Og julemor står opp klokka fem, til sammen med den stolte hana som bråker noe så forskrekkelig på nabogården, og da begynner julet. Både kalkun, ribbe, lutefisk, potitter, og alt det en tilbehør skal stå klart på bordet når jula smeller inn klokka fem. Og hele familien reiser inn og ødelegger hele julevasken han har jobbet så hardt for. Alt dette må julemor gjøre mens hun har 2 til 7 unger hengende om atten beina. De hyler og de skriker. Som dagen skreder frempå begynner da julemor å miste motet. Ikke har han sittet på 8 timer heller, så da tar han den eneste pausa hun kan få alene. Hun setter seg på utedassen og græter litt av tåre, før hun kommer inn igjen med nytt mot, for ei julemor, hun gir aldri opp. Klokka 5 sto maten på bordet, og folket gjev innpå, for det slår aldri feil det der. Ei julemor, hun kommer alltid i mål. Hun er jo tross alt en julehelt, hun godeste mor. Så god jul til dere alle sammen. Og husk, la mor få seg pust i bekken innimellom. Ikke la sitte og græte på utedassen alene. Hun fortjener å slappe og slenge beina på bordet hun med. Ha en riktig fin julefeiring alle sammen. Du.